Wow, herregud. Jeg må spytte. Seriøst, jeg trodde jeg må fortelle om en drøm jeg hadde i går. Det var skikkelig artig. Jeg må seriøst bare flire til deg. Det var så sinnssykt artig. Herregud. Skal jeg fortelle deg en greie? Jeg må seriøst bare flire meg i hjel. Herregud. Og så var det akkurat. Seriøst, jeg må fortelle om deg. Jeg hadde en telefon i hånda. Jeg må bare ta data. Nei, det var noe sånn sa.